Hjertelig velkommen tilbake til min kanal, mitt navn Nordvind. Og i dag så skal vi spille Surviving Games. Det er Surviving tirsdag, og forrige uke så spilte vi Surviving Games Heroes. Vi spiller det samme i uka her, og jeg fikk kjempe mange kommentarer fra dere som jeg skal prøve i dag. Og jeg er egentlig helt klar her nå, så nå er jeg virkelig klar for å prøve. For den som ikke har kunnskap til Surviving Games Heroes, så har du 3 minutter på hvor du skal. Nei, har du 3 minutter da? 5 minutter tror jeg, sånn 3-5 minutter, noe sånt, ja. Det er i hvert fall noen minutter på å gå rundt mappet og samle inn, inn items og sånn. Så blir du tepet til en one versus one, og så blir du tepet til en faen lett match og slutter her igjen. Så jeg starter om, tar om 10 sekunder her nå. Dere kommer med å telle her for frem her nå. Skal vi se her nå. 5, 4, 3, 2, 1, go! Ok, yes, det er 3 minutter da, og der fikk vi Orange Split også, det viktigste av alt. Og her har vi, nei, vi kan ikke, selvfølgelig, vi kan ikke drepe noen. Fikk vi et achievement da, can't win, try and act up someone during the and no PvP stage. Det, ja, ok. Ja, oi, jeg fikk et tips å ikke tappe meg noe armor. Det var det, ja, fikk jeg tips på å ikke tappe noe armor før jeg kommer i selve deathmatchen. Det var lurt, det var lurt, det skal vi prøve å unngå nå. Det er ikke, jo, det, nei, det er gamle mappet, ja. Jo, det er ikke det som er remappet. Det var det ikke. Sweet, fikk litt craft table her nå. Sånn, så trenger vi noen andre ting også. Hva han har tatt, by the way. Ja, han tok en. Tok en, da er det bare egentlig hår hopp ned. Hopper ikke til å ta fallet mitt selv da. Nei, vi gjør ikke det. Hvis ikke så har vi død der. Hvis ikke så har vi død. Sweet. Sykes. Vi skal komme oss opp her nå, og så skal vi gå gjennom tunnelsystemet her nå. Jeg tror virkelig, jeg tror ikke at det er det siste her. Men det er bedre enn ingenting. Så jo, det var faktisk det siste her. Herlig. Derfor har vi en leatherpants, bare som vi er sikre på det. Så at vi ikke får noe av det, i alle fall. Og chestless plate, det har vi. Så har vi bua også, faktisk. Vi skal faktisk ta på oss det her inventory, det skal vi faktisk gjøre. Sånn, 3, sånn da, her da. Får vi i alle fall litt andre systematisert her. Litt mat, det er kult. Må faktisk ta bøtten her nå. Og den funker ikke, nei. Da må vi gå andre veien. Da må vi gå opp her, og hvor vi kommer ut da, det er jeg litt usikker på. Vi kommer bare lenger opp her. Ok. Wow, ok, ok. Så her får vi en salmon. Fikk vi litt salmon nå. Kan vi spise mat, eller? Kom igjen da. Hopp, hopp. Nei, jeg ser ikke ut som det funker, å komme seg opp her. Nei. Jo, det kom opp. Herlig. Sweet. Skjer med at det står i spawn her også, og helt på å charge opp til match. Alle her er vel tatt mest sannsynlig. Det tenker jeg meg om, altså. Det tror jeg. Nå er det 60 sekunder igjen. 1 minutt. Og jeg er superspent. Vi skal bare gå gjennom litt av nærmere her, og se om det er et eller annet slags kiste som har lurt seg litt rundt her. Skal vi se, det er ingen kiste her, ikke det? Det er ingen kiste her. Nei, sjekker sånn ut. Nope, her var det ingen kista. Greit, men da kan vi egentlig bare gå tilbake til midten. For å se om... Ok, det er noen som har bra armor her nå. Vi har en armor chest plate, så har vi et helt vanlig sverd som er helt greit. Og derfor har vi refill også. Wow, det har fått refill her også. Sweet, det visste ikke jeg. Det visste ikke jeg. Fikk en sang. Der, og sånn ja, ok. Nå vet du folkens, nå er vi klar. Skal hive fra oss til dullbladen. Sånn, skal vi kunne se den der nå. Sånn det her. Fish, crafting table. Da starter det om 10 sekunder. Åh, jeg er virkelig klar nå. Ok, nå er jeg spent på å se hva som kommer mot. Greit, ok. Vi kommer mot Lugog, gjør vi. Og han ser ganske god ut. Han ser veldig god ut. Vi må prøve å tenke litt strategi her nå. Jeg ser at han har et... Ironsverd, tror jeg. Ser i hvert fall litt ut som det. Oi, nei, fikk ikke din ut. Det er vi klarer også. Ok. Sånn, der får vi bare hive den der. Og så skal jeg prøve å få noen rådgjøres her på den der. Der, sånn. Så skal jeg prøve å hive den til der. Og der sprang den inn da. Ok. Kom igjen, Lugog. Ok. Sånn der. Vi skal ha Ironsverdene, yes. Det skal vi ha i hvert fall. Der tok vi han. Med nesten fullt liv også, det er jo super sweet. Han har 2 av den sverd også. Ja, han kunne ha til donert etter meg da. Det har vært kult om han kunne gjort bare hevet ut bare for å få en liten fair fight her. Det har vært kult, men det gjorde han ikke. Litt igjen i brød og sånn også, så får vi en craft table her nå. Håper vi ikke tar plass ut fail. Så skrev jeg i chatten her, I can't believe I won.
Bare, me too, 1, 2, 3, masse sånn. Altid stemning, altså, når det kommer til deathmatch og til selve Hive generelt. Det superkult, altså. Det 10 sekunder igjen til vi kommer til final deathmatch også. Så nå, den som ikke blir ferdig med One vs. One, må skynde seg å bli ferdig nå, altså. For nå, nå gjelder det. Ok. Da, nå gjelder det. Skal vi se her. Welcome to the final battle, hero. 11 heroes enter. Only one shall win. 5, 4, 3, 2, 1. Go. Ok. Strategien her, den... prøv å ta ut... hun her, tror jeg, sånn. Wow. Nei. Ok. Sånn. Skal prøve kanskje, har du played showen sånn? Sånn, bare gå litt unna det nå. Hopper vi inn den der, sånn. Are you ready to die? Are you ready to die? Der ja, sånn. Skal jeg prøve å ta ned den her nå. Tanke på at vi fikk noen veldig fine hits på han. Han har også blitt satt på flamma også. Så der ja, sweet. Sweet. Så der blir han også. Skal jeg prøve å ta ut den her da. Han har trengt å sekke også faktisk. Han har rekket han der. Han har rekke, ja. Han har force field. Sweet. Nei, men da møtte vi en hacker også. Det er jo ikke artig. Det er jo ikke artig å møte på hacker også. Men her så var det sannelig en hacker også. Nå trenger vi liv. Sånn sannelig. Nå trenger vi virkelig mye liv også. Ah, herregud. Herregud, my friend. Greit, hvor hacker han? Hva heter han? Han heter Superman. Superman, faktisk. Hette han. Jørn. Ok. Fikk vi titt på han der, slo vi litt lenger ut. Så vi må bare prøve å vinne. Det er verdt å prøve. Vi må prøve. Prøvetvis, så kan vi ikke vinne noe. Nei, det er fogler, faktisk. Det er fogler som hacker. Det er han der. Jeg vet ikke. Men vi har den på recording, så... jeg er faktisk... Oi, der er det nytt kjenning så til meg. Nice. Jeg har faktisk reportet en før også, for jeg rekordet jo en hacker for en liten stund siden. Og han reportet, og han ble faktisk bannet, så... det. Jeg vet hva som er hacker og ikke hacker av seg. Så det er en... nice ability to have. Efter det var der, så har vi ikke trengt det så veldig mye nå. 5 minutter igjen til game ends, til slutten av gamet. Og vi må prøve... er det team, eller? Hva skjer? Nei, det er han der her fogler bak, som sikkert, som hjelper å bare kapitulere og sånn. Nei, ikke spis. Der da, der hamner han det der da, sånn. Får du til å slå der noen skudd. Han traff meg, svarer jeg. Å, nei, fogler, det er hackeren. Ikke kom nærme. Hackeren skal ikke komme nærme. Nei. Nei, hackeren er bak meg! Nei, get away fool, get away, I don't want you here. Ok, Gumi ser feit, Fogla, Superman, han er bort, han er død, nei. Det var Superman, han var jo eneste håpet vår, det var altså Superman jo. Det var håpet vår. Ok, snart fullt liv her nå, så da, nei, hackeren her. Wow. Hackerne her. Wow, halla! Halla, brysjan. Jeg så han, vet du, der som han. Sweet. Sånn, ok. Ja, prøv å gjemme deg, Soran. Det, tiltrette han, ass. Oi, han døde han. Hehehe. Sweet. Får vi... nei, oi. Sånn. Satt vi på den, bare. Hive ut ting vi ikke trenger. Kjenner sikkert en annen liten tulling her nå. Men hvis vi skal klare å ta ut hackeren, så er den eneste måten på å klare å ta den ut med piler. Og da er det arrow som kommer inn i bildet her nå. Det er meg måten han gjør det. Eneste måten på å klare å ta den ut, er å klare å ta den med arrows. Det er den eneste måten. Å få noen crits på den. Og vi vant! Vi tok hackeren! Ja! Vi tok hackeren! Vi vant mot hackeren! Hæ? Vi vant med hackeren? Seriøst? Pila er utrolig oppe i Minecraft. Dette er sinnssykt kult. Det er hype, liksom. Nice.
En kjent Crystal, vi får 45 tokens. Sweet, altså. Sweet. Vi vant på en hacker, sånn helt seriøst. Wow. Det der vil liksom... Jeg føler at man går på sosialen med å skryte om det, liksom. Det er ikke ofte jeg vinner mot folk som hacker, eller teamer, det er ikke ofte, men når jeg vinner det, så blir jeg skikkelig sånn gledesrus i kroppen her da. Så jeg har litt tusen hjertelig takk for å stå på t-shirten her, håper virkelig dere likte den. Dere får klikke en tommel opp, det har vært superglønt dere kunne gjort. Dere får kommentere, dere får abonner, så snakkes vi med en splittende video. Mitt navn er Norvin, ha det bra!